Døperen Johannes, veirydder og veiviser. Det overskriften for disse to relativt enkelt opplagte bibelvandringene som vi gjør nå, som en del av bibelkonferansen dette året. Torsdag formiddag og lørdag formiddag. Hovedvekten på torsdag var veirydderen. Fokus i denne etappen veiviseren. Vi skal hente fram Johannes evangeliet i denne timen. Det evangeliet var vi ikke borti i første bibeltimen. Da tok vi Gamle Testamentet og Markus og litt Matteus. Men Johannes evangeliet løfter også døperen fram. Vi leser et ganske godt kjent avsnitt fra vers 29 til 34 i kapittel 1. Johannes 1, fra 29 til 34. Og dette leser vi i Jesu navn. Dagen etter ser han, altså døperen Johannes, dagen etter ser han Jesus komme til seg og sier, «Se der Guds lam som bærer bort verdens synd. Det var om han jeg sa, etter meg kommer en mann som kommet foran meg, fordi han var før meg. Og jeg kjente ham ikke, men for at han skulle åpenbares for Israel, derfor jeg kommet og døper med vann. Johannes vitnet og sa, «Jeg har sett ånden komme ned som en due fra himmelen, og han ble over ham. Jeg kjente ham ikke, men han som sendte meg for å døpe med vann, han sa til meg, «Ham du ser ånden komme ned og bli over, han den som døper med den hellige ånd. Og jeg har sett det, og jeg vitner, at han Guds sønn.» Slik lyder Herrens ord. I 2017, altså i fjor, ble det over store deler av verden markert et spesielt jubileum. Reformasjonsjubileet. I det året var det nøyaktig 500 år siden Martin Luther den 31. oktober, altså i 1517, slo opp sine 95 teser på kirkedøren til Slottskirken i Wittenberg. Det som ble igangsatt for 500 år siden sannsynligvis den viktigste kirkehistoriske begivenheten som vi har vært vitne til i de snart 2000 år som har gått siden den bibelske historien fant sin ende. Denne katolske munken og presten Martin Luther var kommet flyttende til Wittenberg 9 år tidligere. Som professor i teologi hadde han gått i gang med arbeidet. Og så vokser alt dette fram i hans liv som skulle gjøre han til redskapet for den største revolusjon eller reformasjon som den kristne kirke har opplevd i sine snart 2000 år lange historie. Det skulle enda gå 7 år før det i Wittenberg ble igangsatt evangelisk virksomhet, preget av dette som Martin Luther hadde erfart i sitt personlige møte med Gud. Men det at vi her, det at vi bor i et land med den kristen karakteren som vi har i vårt Norge, det vi i stor takknemlighet til reformasjonen for. Ikke alt var bra da også. Vi markerte i går staten Israel 70 år. Og det nok områder også i Martin Luthers læresyn
som vi idag känner och håller en viss avstånd till, för exempel tanken och hållningen till Israel, Guds utvalde folk från den gamla pakt. Men huvudsaken är en otroligt viktig sak. Du har laget ett maleri hämtat från Slottskirken i Wittenberg. Vem som har malt det är jag här jag nu står inte helt säker på. Kanske någon av er vet och kan fortälla mig det efterpå. Men detta bilde visar Martin Luther stående på prekestolen i Slottskirken i Wittenberg. Han står där självklart för att tala. Men det är inte munnen hans eller kroppen hans som helhet vi tänker mest på när vi ser det bilde. Det är armarna hans och särskilt händerna och inte minst två av fingrarna. Nu har jag lust att visa er det maleriet. Se på detta. Vänster handa i tätt kontakt med en uppslått bibel. Och därmed kontakt med den levande Gud, slik han uppenbarar sig i sitt levande ord. Ingen pavedekreter, ingen Vatikankonciler, men Bibelen, Guds ord. Och därmed förbindelse med den levande Gud som är sannheten och som har sannheten. Den andra handen brukar lärofader Martin Luther icke till att peka på sig själv. Varken sitt eget hjärte eller sitt eget hode. Han pekar bort i en helt annan riktning än mot sig själv. Och i en församling som detta tror jag icke jag tränger bruka många ord på. Vem har broder Martin Luther i tankarna när han pekar på den måten han här gör? Jag är icke i tvil. Han pekar på Jesus, troens upphavsman och fullänner. Det är någon som har framställt detta bilde slik att han har unaturligt stora pekefinger och långfinger, alltså att disse fingrarna är unaturligt stora, att konstnären har på en måte sträckt dig för att markera att detta det är huvudsaken i bilden. Jag måste innrömma att jag har stått någon minuter föran spegeln och format fingrarna mina akkurat som han gjorde, och jag syns egentligen inte proportionerna är så gärna. Det är omtrent sån som du ville. Du kan ju testa du och efter på hur ta en selfie och så kan du ju checka hur det ser ut. Men enten det nå är naturligt lange pekefinger och langfinger eller det är lite längre än normalt, det är ju inte huvudsaken. För poängen är att knyta tillhörernas uppmärksamhet till en helt annan än till predikanten själv. Vet du vad jag syns? En. Jag syns detta är ett program för bladevangelisten och för bibelkonferensen i år som kommer. Icke fördi jag tror att detta icke har varit huvudsaken i år som var. Men jag tänker här ligger också vår bevegelse sin framtid. Tätt kontakt med det levande ordet och därmed med den levande Gud. Och så ett tydligt fokus. Se där Guds lam som bärer världens synd. Och jag tänker, to, detta är en strålande illustration på hans verksamhet som vi talar om i dessa två timmarna, döparen Johannes.
Det noe underlig med denne profetskikkelsen som opererte nede I nærheten av Jeriko, helt borte ved Jordanelven, og kanskje for det meste på det vi I dag kaller den jordanske siden. Det der Betania ligger, og det der den nye, vakre kirken bygd, som kom for kanskje et par tiår siden. Et utrolig vakkert område på østsiden. Det var der han opererte. På en måte han den illfulle, kraftfulle, med en enorm utstråling og en uimotståelig tiltrekningskraft. Det noe med denne skikkelsen når han står fram, som det fremsto en mann, utsendt av Gud. Hans navn var Johannes. Det kraft bare I måten det skrives på, tenker jeg. Hadde vi sett han inn I øynene, ville vi sett en glød og en glans og en lidenskap. Og kombinert med dette der, utrolig beskjeden. Hvem jeg Jeg? Jeg bare en røst. Det ikke min person. Det ikke min livshistorie. Noen selvbiografi om meg kunne jeg aldri tenkt meg å skrive. Men jeg en røst. Jeg har et budskap. Det det jeg sier, det det jeg formidler. Det det som saken. En sunn beskedenhet kombinert med en overnaturlig kraft. Kjenner du en annen person som preget av akkurat det samme? Gjør du? Jeg tror du gjør. Vet du hva han heter? Den hellige ånd. Han sånn. Ånds kraft. Det ikke en kraft I denne verden som kan stå seg mot den hellige ånds kraft. Og samtidig sier Jesus han skal ikke tale om seg selv. Han skal ta av mitt og gi til dere. Han skal herliggjøre dere. Fokuserer vi som det viktigste I verden, den hellige ånd, hans person og hans gjerning, så trekker den hellige ånd seg unna, for det ikke det han vil. Men fokuserer vi på den Herre Jesus som den han og med det han har gjort, så får den hellige ånd frie hender. Han får muligheter å berøre, kaste lys over, løfte, korrigere. Ta med deg inntrykket av dette bildet fra talestolen I Slottskirken I Wittenberg. Se der Guds lam som bærer verdens synd. Og hvem vet om ikke det kunne ha vært prekenteksten for Martin Luther denne dagen. Det I alle fall hovedordet for oss som her. Se der Guds lam som bærer verdens synd. La oss dukke litt ned I det vi leste. Det første jeg legger merke til når jeg startet å lese fra vers 29, det de to første ordene. Dagen etter. Dagen etter hva for noe? Jo, selvsagt, dagen etter de dagene som hadde vært der like før. Dagen etter alt dette som lå der I fersk historie. Dagen etter ser Johannes Jesus komme gående. Og nå skal vi snu ryggen til vers 30 og utover litt grann. Og så snur vi ansiktet mot det som står like foran. Der finner vi både kontakt med det vi talte om på torsdag, og vi finner tak I en informasjon som vi kjenner igjen I det vi leste nettopp. Se på vers 19. Skal vi lese denne siste skildringen før vers 29, sånn som evangelisten Johannes har gitt oss det. Dette Johannes' vitnesbyrd, da judeerne sendte prester og levitter
Israeliter fra Jerusalem for å spørre ham, «Hvem du?» Da bekjente han, og nektet ikke, han bekjente. Og så kommer tre negasjoner, tre nei-svar eller ikke-svar. «Jeg en, ikke Messias. Dere må ikke tenke om meg at jeg den frelserskikkelsen som loven og profeten har varslet. Jeg ikke Messias.» Og de spurte ham, «Hvem du da? Du Elia?» De hadde lest Malaki, kapittel 3 og 4, ikke minst. Han sier, «Det jeg ikke.» Du profeten? De som spurte var bevandret i skriftrullene, og de hadde lest kapittel 18 i 5. Mosebok, hadde hørt ordene fra Moses, den store lovgiverens munn, som hadde pekt framover og sagt, «Det skal fremstå en profet, like som meg.» Og så knyttes det ting til denne profetien om en som skulle komme, en messias profeti. Du profeten? Han svarte nei. Da sa de til ham, «Hvem du?» Så vi kan gi dem svar som har sendt oss. «Hva sier du om deg selv?» Og så var vi i Jesaja 40, ikke sant, på torsdag. Han sa, «Jeg en røst av en som roper i ørkenen, gjør Herrens vei jevn, som profeten Jesaja har sagt.» «Jeg veirydderen», sier han. «Jeg han som ble betrodd tre viktige ting å ta hånd om. En, jeg skulle jevne en vei, jevne bakker, fylle daler, skape en arena, gi en mulighet for han å komme fram som på vei etter meg. Og i arenaen han skapte, det var områdene langt nede i ørkenområdene, 300-350 meter under havets overflate. Og her, etter å ha jevnet veien, skal jeg legge en vei for kongen som kommer.» Og måten han la veilegeme på, det var gjennom sin forkynnelse. «Omvend dere, himlenes rike kommet nær, orme yngel, hvem har lært dere å gjemme dere for den kommende vrede? Øksen ligger alt ved roten. Etter meg kommer en som større enn meg, for han var før meg. Jeg ikke verdig å bøye meg ned og løse sandaleremmen hans. Men han kommer, og han kommer snart. Og når han kommer, du skulle ha visst hva som vil skje.» Og som det tredje han fikk ansvaret for, så var det dette, å komme seg ut av veien, så han ikke skulle stå der og hindre kongen som kom. «Han skal vokse, og jeg skal avta.» Det er så fint å lese i Bibelen at jo større Jesus blir, jo mindre blir døperen Johannes i historien. Og jo mer fokus det blir på Jesus, jo mer forsvinner døperen Johannes ut av scenen. Dette veirydderen, helt genialt. De som var utsendt, vers 24, var farisere. Og de spurte ham og sa til ham, «Hvorfor døper du da, når du ikke Messias, og heller ikke Elia eller profetene?» Johannes svarte dem, «Jeg døper med vann, men midt iblant dere står den dere ikke kjenner, han som kommer etter meg, han som jeg ikke verdig til å løse skoremmen for.» Og så får vi en liten berøring av det som ved siden av Johannes sin forkynnelse var hans virksomhet,
nemlig det vi kaller for Johannes dåpen. Den skal jeg ikke si veldig mye om, men jeg har lyst til å løfte fram nå en dag i døperen Johannes sin dåpsvirksomhet, som ble totalt annerledes enn alle de andre dåpsdagene. Skal vi lese om den? Han gir oss en berøring til dette der, i det vi nå leste. Men la oss bla fram til Matteus 3. Der finner vi kanskje den fineste og mest detaljerte skildringen av denne helt spesielle dåpsdagen. Og nå har jeg lyst til å si, nå må du følge med i timen. Hva er temaet vårt? Se der Guds lam. Og dagen som Johannes sier akkurat det han nå sier, se der Guds lam som bærer verdens synd. Det han sier den dagen, det hadde han aldri kunnet sagt uten det skjedde som vi skal lese nå. I Matteus 3:13 så står det: Da dro Jesus fra Galilea til Jordan og kom til Johannes for å bli døpt av ham. Men Johannes nektet ham det og sa, «Jeg trenger å bli døpt av deg, og du kommer til meg.» Men Jesus svarte ham og sa, «La det nå skje, for slik er det riktig av oss å fullføre all rettferdighet.» Da lot han det skje. Da Jesus var blitt døpt, steg han straks opp av vannet, og se, himmelen åpnet seg for ham, og han så Guds ånd stige ned som en due og komme over ham. Og se, det lød en røst fra himmelen, «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg velbehag.» En gang iblant hører jeg noen si, «Jeg vil døpes med den dåpen som Jesus ble døpt med.» Og jeg tror de fleste som sier det, det sier de i beste mening. Vet du hva jeg tenker når jeg hører noen si det? Jeg vil døpes med den dåpen Jesus ble døpt med. Jeg tenker, de har i alle fall ikke skjønt hvorfor Jesus ble døpt. For hadde de skjønt det, så hadde de aldri sagt det de nå sier. La meg prøve å male med ord. Med munnen som pensel og ord som farger, og male et bilde av denne dagen så du kan se det med ørene. Ned mot elven Jordan, akkurat på dette området hvor det var vannrikt, der står det en kø av mennesker. Mange kom fra hovedstaden, noen kom sannsynligvis oppe fra Galilea, Andreas, som vi talte om på onsdagskvelden, som var Johannes' disippel, var kommet nedover derifra. Og selv om de var forskjellige, de som kom, høy og lav, kvinne og mann, så hadde de én ting felles. De kom til Jordan med en forferdelig sekk på ryggen. En sekk full av synd og skyld og svik. Og skam. De kom mer eller mindre tynget ned av et liv de hadde levd som var annerledes enn det skulle ha vært. Og nå hadde de aldri i sitt liv kjent denne sekken så tung som de nå gjorde det etter å ha hørt en forkynnelse av Herrens ord som hadde gjort dem til syndere. Og så står det en mann nede ved Jordan og døper med omvendelsens dåp til syndenes forlatelse. Nå må du følge med i timen, nå snakker jeg ikke om den kristne dåp. Jeg snakker om Johannesdåpen, som var der og da, og som vi aldri har tatt videre senere, og ikke skal ta videre senere. Han døpte med omvendelsens dåp til syndenes forlatelse.
Og når en ny person kommer ned og står der ute I elven, så står det «De bekjente sine synder». Og så ble de døpt av Johannes I Jordan, dukket ned og reist opp igjen og gikk opp på elvebredden uten sekk. Det det som foregår. Dette vekkelsesvirksomheten. Og med det bakteppet så forstår du det vi leste her. Midt I køen en dag står plutselig en mann. Han hadde ingen sekk. Han hadde et åpent blikk. Han hadde rak rygg. Aldri hadde han sagt et vondt og ubekvemt ord til noen. Tankene hans var renere enn den hvite snø. Gjerningene hans, livet hans, den han var og det han hadde gjort, var tvers igjennom rent. Og så står han I køen av mennesker med sekk og skyld og synd og ber om å bli døpt med omvendelsens dåp til syndernes forlatelse. Og så mye forstod Johannes at han som her står, han annerledes. Han nektet, står det. Da Nazareren kom og ville døpes med Johannesdåpen, sa Johannes nei. Jeg kan ikke døpe deg med dette. Du passer ikke inn her. Det jeg som skulle være døpt av deg, og så kommer du til meg. La det skje. Sier Jesus, for det slik vi skal finne veien inn I den rette måten å håndtere disse tingene på. Og vet du hva som skjedde? Da lot han det skje. Mannen uten sekk ble døpt av Johannes I Jordan, dukket ned under vannet. Og da han stiger opp, vet du hva himmelen så? Johannes ante det kanskje, men de andre så det ikke. Da steg han opp av vannet med den største sekken på ryggen, som noe menneske I denne verden har båret. Og dagen etter ser Johannes Jesus komme gående. Han sier, se der Guds lam. Nå bærer han på noe. Nå bærer han på noe som han ikke bar på for en måned siden. Og som han aldri har båret på, for han var født. Nå bærer han. Nå bærer han bort all verdens synd. De fleste av oss som her kjent med bibelordet som sier at Jesus, han bar alle våre synder på sitt legeme, på sin kropp, opp på treet, opp på korset. Via Dolorosa, smertenes vei, det det veistykket I Jesu liv der han bærer aller tyngst, avkreftet som han oppresset og angrepet. Han bærer ubeskyttet inn for Guds ansikt hele syndelasten. Og så han innstillt på å ta summen av straffen og dommen til døden, som en hel menneskeslekt hadde fortjent å få. Har du reflektert noen gang, hvor lenge bar Jesus den børa? Når fikk han den lagt på skuldrene sine? Bar han den fra evigheten? Bar han den som et ufødt foster? Bar han den dagene etter fødselen I Betlehem? Bar Jesus all verdens synd da mor og far tok han med til Egypt? Bar han det som tenåring hjemme I snekkerverkstedet hos sin far? Bar han det da han gikk omkring og vokste mot manns modenhet? Svaret nei. Men denne dagen gikk Jesus inn
i sitt egentlige kall. Nå var han på det punktet i livet at nå skal det skje. Og fra denne dagen veien hans direkte lagt mot det midterste kors. Kan du tenke deg å bli døpt med den dåp Jesus ble døpt med? Synes du det en riktig måte å tenke på? Tenker du sånn om deg selv at du i stand til å gjøre det Jesus gjorde? Se der Guds lam som bærer verdens synd. Og når han bærer den, så var det for at du skulle slippe, ikke sant? Både slippe og bære den inn under Guds dom, for han tok det du skulle hatt. Og de en gang avhandlede sager, man atter for dommen ei drager, i skriften ei heller befales, at gjelden skal to gang betales. Og nå har han betalt. Så skal du og jeg få slippe. Og så skal vi få slippe å bære den byrden, om vi bare vil, som heter å leve med uoppgjorte ting, med en uordnet fortid, ene ansvarlig for sitt liv. Jeg skal få vende meg til Jesus, overlate mitt liv til han, og få leve hver eneste dag i den vakreste sol som finnes, syndenes forlatelse. Guds ufortjente nåde. Dagen etter ser Johannes Jesus komme gående og sier, se der Guds lam som bærer verdens synd. Kan du huske fra bibelhistorien hva det første var som skjedde etter at Jesus ble døpt? Hva det første som møter han? Han i ørkenen, og han går ut i ensomheten, og vet du hvem som kommer? Satan. Sjelefienden. Djevelen. Diabolos. Motstanderen. Nå det som helvete skjelver. Nå det som ondskapens fyrste skjønner, nå eller aldri. Og så det som hele ondskapen stormer løs på den ene mann som har tatt ansvar for en hel menneskeslekt. Og tanken var dette, om jeg bare kan få vippet han av pinnen. Om jeg bare kan få lokket han ut i grøfta. Tre ganger ble han fristet. Og det å lese Jesu fristelseshistorie i lys av det vi har talt om nå, bare utrolig sterkt. Der jeg falt, sto han. Der jeg sviktet, der sviktet han aldri. Han ble prøvet i alle ting i likhet med oss, men var uten synd. Og det var derfor han kunne bære de andres synder, mine synder, dine synder. Ser du det? Se der Guds lam som bærer verdens synd. Av og til det nyttig at vi leser Bibelen på denne måten vi gjør her. Bare som et lite innskudd. Det siste som står her i Johannes 1, i avsnittet vi leste, vers 35, for å gå tilbake til det. Jeg har sett det, sier Johannes, og jeg har vitnet. Han Guds sønn. Smak på det uttrykket, Guds sønn. Hadde jeg sitert den lille Bibel, Johannes 3,16, så hadde det stått litt mer. Så har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Vil du si at Jesus Guds enbårne sønn i dag? Hva tenker du om det? Nei, tenker du, det har jeg aldri reflektert på. Nei, men det smart å dra på bibelkonferanse på Framnes, for da tenker du på ting som ikke du hadde kommet på ellers. Jesus Guds enbårne sønn nå? Hva vil du si om det? Svaret nei.
For hadde han nå vært Guds enbårne sønn, så hadde vi ikke vært Guds barn. En enbårne sønn, det et enebarn. Jeg var mor og fars enbårne sønn i 5,5 år. Og etter hvert som jeg nærmet meg 4, 4,5, 5, så fortalte mora mi meg at jeg begynte å mase om å få en lillebror. For jeg hadde hørt at det var noe skjønte, det var noen som hadde søsken, og det hadde ikke jeg, og jeg hadde en klar bestilling. Han skal kunne skrike og bæsje i buksa. Og var det noen gang jeg har fått bønnesvar, så var det da. For da broren min ble født 5,5 år etter, så hadde han cøliaki. Og det var ikke så kjent i 1959. Så han gjorde 2 ting i et år. Han skreik og han bæsja i buksa. Og til slutt så han ut som den mest avmagra du kan tenke deg. Og jeg angret på mine bønner mer enn en gang. Jeg så lei av å høre lillebror skrike. Men det at han kom, det gjorde meg til noe annet enn en enbåren sønn. Vet du hva jeg blei? Jeg blei den første fødte. Jeg hadde fått en bror. Det var kommet noen inn i søskenflokken som ikke hadde vært der før. Vet du hva du er? Du er lillebror til far. Du er lillesøster. Jesus er ikke lenger Guds enbårne sønn. Han er ikke enebarn lenger. Han er storebror. Den førstefødte blant mange brødre. For det er virkningene av det vi leste her. Se hvor stor kjærlighet Faderen har vist oss, at vi skal kalles Guds barn. Og det er vi. Så det er viktig at vi lærer å lese Bibelen, ikke sant? Nå har jeg en liten sak helt i slutten her. I 2011 fikk Den norske kirke helt nytt ritual for sitt gudstjenesteliv. Den direkte årsaken til det var at vi da fikk en ny bibeloversettelse, oversettelsen av 2011. Sammenligner du de ritualene som ble brukt før 2011 og etter 2011, så finner vi ganske naturlig noen justeringer. De fleste helt enkle å forholde seg til, men én umulig å forholde seg til. Og tragedien, tenker jeg, at store deler av folket vårt, de sover. Så vi registrerer det ikke. Når vi feirer nattvær og følger Den norske kirkes ritual i dag, og dette ikke kirkepolitikk, dette ikke et spark mot Den norske kirke, det et forsøk på å si vi må følge med i timen. Da vi feiret nattvær tidligere, så sa vi, «Du, Guds lam, som bar all verdens synder, miskunne deg over oss.» Du kjenner det, ikke sant? «Du, Guds lam, som bar all verdens synder, miskunne deg over oss.» Du kjenner det der? Hva synger vi i dag? «Du, Guds lam, som bærer verdens synder, miskunne deg over oss.» Hva tenker du når du skal synge det? Bærer Jesus fortsatt dine synder? Gjør han det? Det et svært kirkesamfunn i verden som tenker sånn, den katolske kirke. De feirer det som heter messoffere i forbindelse med nattvær. Og vet du hva den katolske kirkes messoffer er? Hør nå, det en ublodig gjentagelse av Jesu offergjerning på Golgata. Altså forsoningsgjerningen gjentas hver gang det feires messeoffer i den katolske kirken. Det betyr det ikke så viktig om det folk eller ikke i kirken. Det viktigste det som skjer. Da professor Carl Fredrik Wisløff skrev sin doktoravhandling, skrev han det som et oppgjør med akkurat det. For dette et hån mot forsoningen. Dette en avskrivelse av han ga sitt liv en gang for alle til soning for all verdens synd. Og jeg skulle ønske de som har mulighet for det, justerte det i ritualet sitt.
for han bærer ikke verdens synd. Det skjer ikke noen gjentagelse på katolsk vis av det som skjedde på Golgata. Det fullbrakt. Jeg skulle ønske vi kunne få prise igjen han som bar og som ikke bærer lenger. Veiviseren. Sannelig trenger vi veivisere også i dag. La dette være en liten spore inn i historien om døperen Johannes. Veirydder og veiviser. Og kan noen hjelpe meg med hvem som har malt Luther fra prekestolen i Wittenberg, er jeg dypt takknemlig. Det var det hele. Amen.